Ja vel, heisan, sveisan, fra Thailand. Det her ikke en gal mann med dykkerdrakt I en bar. Det en kreativ person som har laget denne instruksjonsvideoen for gamle og nye seere. Enkelt fortalt så det en del farlige maneter I Thailand. Noen tider på året det mange av dem, og andre tider på året så det relativt få. Stort sett ingen grunn til panikk, selv om mange av disse manetene dødelige og kan sende deg til bunn som fersk krabbemat. Vi som har båt, vi må beskytte oss, fordi at her fortøyer man ikke inntil et svaberg. Vi som har båt, vi må fortøye en 30-40 meter, kanskje ofte lenger hvis det langgrunt, ute på vannet, og så må vi svømme I land. Da det viktig å ha en beskyttende drakt. Våtdrakt litt drøyt og varmt og dramatisk, så det beste egentlig å ha en beskyttende, tynn drakt som puster, men som en slags gummi som avstøter disse brennmanettrådene. Det vanskelig å få tak I for oss store eller vanlige mennesker. Små gule djevler, eller altså dverg, jeg mener kortvokste, taier altså. De har sikkert ikke problemer med å få tak I slike drakter. Nå har ikke de båt, de fleste teier heller, så de bruker dem vel på stranden. Men nok om det. I hvert fall så fikk ikke jeg tak I slik drakt, selv om jeg var på en rekke bra sportsbutikker der de altså solgte slike drakter. Derfor så bestemte jeg meg for å lage en selv. Det jeg da gjorde var at jeg kjøpte følgende. Jeg kjøpte et par keeperhandsker. Veldig billig for keeperhandsker for fotball, og så kjøpte jeg noen armer som for folk som maler huset. Det var vel omtrent 30 kroner for disse armene, og nå de veldig seie og fine av silikon, fordi jeg kjøpte også to pakker med denne typen silikon, fit uten e, og jeg brukte begge pakkene på denne motorsykkelluen, og som folk bruker da inni hjelmen her I Thailand, motorsykkellue, keeperhandsker, malearmer og en sykkel-T-skjorte, det denne her. En sykkel-T-skjorte, der brukte jeg vel omtrent en hel tube med silikon bare på denne sykkel-T-skjorten. Og vips, det ferdige resultatet jo praktfullt, en fullt brukbar svømmedrakt som frastøter seg grusomme morderiske jellyfish. Da det over og ut her fra Thailand, og velkommen igjen til flere nyttige instruksjonsvideoer.